nå? Hva skal vi gjøre i dag da, Sandra? Hva er planen? Sorry, jeg må bare rape meg for det. Ja, hei og velkommen til mitt fredagskveldshow, som vi kan egentlig begynne å kalle det. Det er jo en gjenganger at jeg filmer på fredag kveld, mens alle andre er ute og tar tequila shots. Her sitter vi. Her sitter vi. Og du vet vel egentlig ingenting? Ja, nå er jeg helt blank. Ja, for det første, du er jo faren min. Bare sånn hvis ingen... Det er jo ganske mange nye her nå. Vi er jo snart 95.000. Ja, det er helt sjukt. Litt av de 95.000 er jo min kredit, kanskje? Legg opp! Men jeg kan love deg at vi skal ikke sminke i dag. Jeg er jo ferdig sminka, du er... Jeg er så rød som en tomat, det er godt. Du vet ikke hva vi skal. Nei. Dere vet hva vi skal, for det står i titlen. Jeg har nemlig vært på noe jeg vil kalle en reise. Jeg har spurt rundt, jeg har sendt mailer, snakket med TV Norge, med Discovery, med Splay. Nå frykter jeg hvor det tar. Ja. Jeg har vært i nærheten av TV Norge en gang, hvertfall. Ja. Jeg har da kommet frem til en person som sitter på et klipp fra da du var med på reisesjekken i 1991! Å nei. Og det som er så gøy, er at i hele, altså gjennom hele min oppvekst, jeg har aldri sett dette klippet før. Verden fikk du tak i det? Nei, du skjønner, jeg snakket med Splay, som snakket med en som kjenner noen, som kjenner noen, som kjenner noen i Norge, som kjenner noen. Skal vi starte den her, det klippet har vi ikke lenger, så da må jeg videre og videre. Og plutselig er det noen som sitter på en minnepinne med dette klippet. Det er litt gøy da. Jeg hadde det jo for mange, mange år siden på noe som heter VHS-kassett. Ja. Og så ved en feiltagelse så spilte jeg over det. Feiltagelse. Det trodde du? Ja. Men her sitter vi. Så i dag så skal vi reagere på da du var på TV i 1991. Det var jo på en måte den tidens, hva skal man kalle det, Tinder? Så uten å avsløre for mye, så... Det er et datingprogram. Det er et datingprogram, det er helt riktig. Du prøver å ro deg. Tenk på at jeg var ung og genert, og jeg kommer masse. Er du klar? Så klar som jeg kan bli. Du har på en måte ikke noe valg. Jeg har ikke noe valg. Sånn, da er det bare å begynne. Å herregud! Å, det her er bra redigert! Vent, litt sånn tåkete sending. Kommer der, ja. Han heter Helge Hamelow Berg, heter han. Unnskyld? Helge Hamelow Berg. Ja. Det... Han var en stor TV-personlighet. Han er litt sånn nåtidens Stian Blipp og Markus Bailey, da. Ja, han var liksom en sånn Kirsten Gjefteknyv på TV, da, kan man si. Hva for noe? Kirsten Gjefteknyv, har du ikke hørt om det i ordtaket? Nei. Nei. En sånn matchmaker. Åja. Velkommen aller først til reisesjekken. Den aller første som vi skal presentere her, ikke vet du, Kristian, han kommer her. Han kommer! Hallo, hei! Det er så liten! Men se på slipset, hans slipset mitt, det er jo ganske likt da. Men har du en jakka enda? Nei, det har jeg ikke det. Ja, det er alt lyst på den. Å fy faen, det er så liten der! En liten? Ja. Men var det sånn at du meldte deg på selv, eller var det noen andre som meldte deg på? Jeg gjorde faktisk det selv. Hva sa du? Jeg meldte meg på selv. Ja. Jeg gjorde det. Hyggelig å ha deg i reisesjekken. Takk for det. Fint at du meldte deg på. Hvor har du kommet fra da? Drammen. Du kom fra Drammen, ja. Ja. Du kom fra Drammen, Drammen. Ja. Drammen? Hva gjorde du på i Drammen? Jeg gjorde som baker. Du gjorde som baker? Ja. Mm, fun fact, det her er det ikke alle som vet. For dere som ikke hørte det. Baker jobbet du som. Vi, eller familien vår, hadde jo et bakeri før, som het... Tons Bakeri. Vi har en egen gate oppkalt etter oss, som heter Baker Tons Allé, på Gullskogen. Så rett ved Gullskogen-senteret, der kan du se Tons Allé-skipet. Ja, Baker Tons Allé. Ja! Det er riktig. Så hvis du ser det, ta bildet og send til meg. That's the place to be. That's the place to be. Gjør ikke det? Nei, alle bakere skal jo tykke, synes jeg. Takk for det. Hva baker du? Det er brød og kaker og... Du spiser ikke mye av lasset? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg blir lei, vet du. Hva er det mest interessante å bake, du? Interessant å bake? Ja. Det er vel skånerokker, tenker jeg. Skånerokker? Ja. Hva er det som er spennende med skånerokker, da? Jo, det er knase veldig bra. Ja. Vanvittig utrolig lame svar. Er det mulig? Du liker å bake det fordi det knaser veldig bra. Der, det er sånn der i meltdown. Ja. Da er det totalt blackout, helt... ikke sant? Du klarer du bare å finne på noe sånn, som ligger på helt i tuppen av pannelappen, hva du skal liksom få ut av det der. Men det kom noe i hvert fall. Ja. Jeg stumma ikke helt selv. Nei, ikke helt! Hva med smultringer? Nei, det er så kjedelig. Kjedelig? Ja, så...
Vet du hvordan det er med høler? Ja, ja, virkelig. Her også, her er det. Unnskyld meg, hva hørte jeg? Skål over det! Nei, nå er jeg voksen, nå kan jeg høre det her. Hva er det jeg hørte at faren min sa nå? Nei, gud, nå vet jeg. Det var noe med smultringen og høler i smultringen. Hva slags interesser har du ved siden av å bake? Jeg liker veldig godt å gå på skaven, da. Ja. I skaven? Mm-hmm. Jeg bor jo forholdsvis nære skaven, da. På begge sider. Mm. En dal, da, i Drammen. Mye ute i fri luft? Ja, det... Har du bikkja med deg, da? Har du bikkja? Jeg har ikke bikkja, nei. Jeg har ikke lov til å ha bikkja der jeg bor. Nei, du bor i ublokk. Ja. Ok, men du klarer deg fint, du? Ja, det gjør jeg. Ja. Baker. Vær så god, sett deg ned. Takk skal du ha. Der satt den seg. Ja. Slumpa som kommer inn. Veldig flott dame. Ja. La oss sjekke ut hun. Og du litt nervøs også? Ja, veldig. Hva du nervøs for? For deg. For meg? Hvorfor det? Tror du at jeg er så slemmer det? Jeg er ikke glad til å vite hva du finner på. Tror du jeg er så slemmer det? Nei, jeg tror ikke det. Så her ser vi da oppsettet. Hun sitter der med en gardin, vegg, og så dere smakk, smakk, smakk. Det er greia, vet du. Ja, så nå kommer det til å bli stilt en rekke utrolig vanskelige spørsmål å svare på. Han andre, han var ganske nervøs han var, så han ytterste. Åh, han var det? Jeg ser det. Han var så nervøs at det bare riste av kjakan på. Nei, stakker. Skal vi se på spørsmålene dine? Du kan få lese det opp. Sitt en spent bak her, vet du. Ja, vi kan begynne med nummer 1 da. Hvordan ser du ut? 1,78 høy, og jeg vil si middels bygd, vel? Ja. Og ja, jeg er ikke helt sikker på farmen på øynene mine, men jeg tror det er noe blågrått. Grått? Ja, nå har du tatt et bilde av hvordan du ser ut. Mm-hmm. Jeg kan si at ingen av dem løy for deg. Det var helt riktig beskrivelse. Da kan jeg begynne på nummer 2 da. Hvilken type etterbarberingsvann bruker du? Og i hvilken sammenheng? Etterbarberingsvann? Altså parfyme? Du vet hva etterbarberingsvann er? Nei, det går for mest på vanlig normal kroppslukt, altså. Ja. Ja. Bruker du ikke noe? Jo da, det gjør jeg. Ja. Jo, nei, det... Prøvde du seg med en liten kjekkass der? Ja, bare normal kroppslukt, da, vet du. Det er noe som heter vanngils, den synes jeg er god. Den synes jeg er god. Absolutt veldig god. På jobben og vanlig hverdag, så bruker jeg ingenting. Nei, da bruker du bare vanlig sånn sukkerrør og litt sånn. Ja, den type der. Sånn en jeg skulle hatt, vet du. Nei, 4-5 av dem. Ja, Redbull på deres tid, eller? Hæ? Nei, ikke Red Bull. Det var Battery. Nei, ikke på tidlig 80-tallet. Nei, det var ikke, tror jeg. Nei. Det var noen sånne sportstrikker. Ja, men det er jo en... Gatorade. Nå er det siste spørsmål fra Snippa her, og så skal vi finne ut av hvem hun velger. Jeg kjenner jeg litt så spent. Let's wrap this shit up. Ok. Hvilken egenskaper setter du mest pris på hos en jente? Nei. Hos en jente, hun skal være grei, ærlig. Det er veldig viktig, synes jeg. Mm-hmm. Hallo! Våkne opp, da! Ikke gå rundt grøten hvis det oppstår problemer. Du vil ha det servert på fatet der som det er nå. Ja, jaha. Med en gang. Er det andre ting du kunne tenke deg å ha som egenskaper hos en jente? Eller finne? Du trenger ikke nødvendigvis være pen, da. Det... Slutt, da! Nå må du slette! Trenger noe venn du hvis ikke bare på. Det første jeg er enig i at hun skal være grei og ærlig, det er jo... Er det mulig? Men så lenge hun er grei, ærlig, ikke sånn veldig pen. Men så ble det jo mora di. Og hun er jo ganske så streken da. Det er jo hvordan resultatet ble. Helt ærlig, trodde du hun kom til å velge deg? Nei, der og da så klarte jeg vel ikke å ha to tanker i hodet samtidig. Hva hun velger, det finner vi jo ut av nå. Skal vi se. Før du velger nå, så skal de to du ikke velger komme frem og få noen bøker av meg. Det henter jeg... Trøstepremie! Ja. Du forteller alle sammen nå hvem det er du velger. Hvem er det du skal dra på tur sammen med? Deg. Ja, nei. Nei, jeg tar nummer 2. Du tar nummer 2! Takk for at du kom. Sayonara. Det var dine 15 minutes med fame. Det er ikke så lett å være på TV for første gang, skal jeg si det. Moralen av denne historien, det er ikke så greit å være på TV for første gang. Tusen takk for at du tok meg mitt, så jeg fikk se på dette her. Da sier jeg takk for meg. Takk til deg. That's a wrap. Håper dere likte denne videoen, og at vi ses i en av mine andre videoer. Husk å subscribe for 17. gang. Ha det! Ha det! Juhu! Fordi nå er jo Sandra snart 22. Ja. Nei, jeg er snart 23. Du er 23? Ja.
Kanskje tre. Nei, han hadde jo tatt seg et par øl før han kom inn, så han var litt mjuk i skjøta, han da. Hva? Nei. Har jeg en buse i nesa? Før jeg har en buse? Nei, du har noe annet i nesa. Unnskyld. Førte jeg litt dårlig, plutselig. Det var bra. Det var fint. Ja. Det var god, altså. Sukkerfri og greier. Ja. Du har vært med på TV-en? Nei, jeg tror ikke jeg har vært på TV-en den eneste gang, så... Nei da! Jo, det har du vel. Nei, jeg har ikke det.